Hei, og velkommen til Nytt liv. Jeg kommer med en liten oppmuntring. Jeg skal lese fra Salme 139, på vers 13. For det er du som hadde mine nyrer i eie. Du vevde meg sammen i min mors liv. Jeg vil prise deg, for ved fryktinngytende gjerninger er jeg blitt et underverk. Underfulle er dine gjerninger, og min sjel vet det så vel. Mine bein var ikke gjemt for deg da jeg ble dannet, i det skjulte og i kunstferdig knyttet sammen i mors liv. Som foster så dine øyne meg, og i din bok var de allerede skrevet ned, de dager som var fastlagt for meg, før en eneste av dem var kommet. Hvor ufattelige dine tanker er for meg, å Gud, og veldig er summen av dem. Her sier Guds ord at du er et kunstverk. Du er et under. Det, når Gud skapte deg i din mors mage, når han, det står her, på underfullt vis, eller mirakuløst, så knyttet han deg sammen og gjorde deg til et kunstverk for seg. Og det er sånn at det potensialet som Gud har lagt ned i deg, når han har snakket til profeten Jeremia, når han kaller han, så sier han at fra din mors mage så heller jeg deg. Jeg kalte deg til å bli en profet. Så allerede når du lå der i mors mage, så talte Gud ut noe over ditt liv. Han hadde en fantastisk plan med deg. Og da er det veldig mange tenker, ja, men jeg kan ikke komme til Gud, for da må jeg liksom gi slipp på livet, liksom, eller da får jeg liksom ikke ut det som jeg har lyst til å gjøre i livet. Men det er helt motsatt. Når du kommer til Jesus, når du får lov til å ta imot frelsen, og når du får lov til å komme inn i hans nærhet, det er da han begynner å føre deg inn i det som Gud hadde tenkt. Og når Gud skapte deg, så lagde han deg for å passe perfekt inn i sin plan. Og når han får lov til å ta tak i deg, når du kommer til ham, så vil du komme til å se at det livet som han åpner opp for deg, det blir til liksom sånn at det er liksom ikke som du har gått gjennom en skog, sant? Og du bare liksom, plutselig så kommer du inn i en sånn der, en sånn åpning i skogen, liksom, der du kjenner bare lyset kommer til, der er det fullt av blomster, der bare livet bare florerer. Og det er det Jesus sier. Tyven kommer for å stjele, mørde og ødelegge. Nei, hva kom for å gi? Liv og liv i overflod. Så kom til Jesus. Søk ned til ham. Så vil du oppleve at alt det som Gud skapte deg til å bli, dette kunstverket, det begynner å komme frem. Det begynner å springe frem som en blomst, vet du, sånn, som bare kommer frem med all sin herlighet. Alle de fargene som Gud har lagt ned. Så søk ut. Søk han, så vil du oppleve liv og liv i overflod. Så Gud velsigne deg, og ha en herlig dag. Jesus.